det som er viktig når du skal velge deg en, en ski, er å kunne være ærlig med deg selv, og ærlig om nivået du har som bruker. Det finnes mye forskjellige ski og skityper der ute, og det handler om på en måte å finne riktig ski til riktig bruker. Det finnes mye forskjellige typer ski til ulike forhold. Vi har da noe som kalles en bakkeski, som vi holder her i hånda. Og vi har da også noe som kalles en twintip-ski, som er da en lekeski. Og vi har da også noe som kalles da pudderski, som er da en ski som vi bruker da utenfor løypa. Det som er viktig i da med alpinsko, det er at det finnes mye forskjellige typer. Og her er det, gjelder det samme som det gjelder da på ski. Det handler om å få en riktig stivhet i forhold til nivået til brukeren. Ta gjerne og kom innom oss, så skal vi ta og hjelpe deg med alt av utstyr. Både når det gjelder da med støvler, ski og staver og alt annet som du måtte trenge.